Den 28. oktober 1846 var risa stora standmynden frelsesgudinnan, eller Statue of Liberty, reist av Liberty Island i New York. Hun var given amerikanska folkene for at minne av folkareie og frelse som amerikanere hadde finnet. Ta og det her dokumentet var underskrivet den 4. juli i 1646 at folket fri og frelse kommet i vår amerikamenn. Standmynden som stender her i New York og helter denne fakkelen peikar 93 meter opp i luften. Nere ved føttene ligger en kjeta bråten sunter som minner av at trældommer og trælahandel og til å være fengaver sliten og frelse kommer inn, liv kommer inn. Galatiabrævið en frelsesvære. Galatiabrævið peikar opp i luftene og minner oss av at vi har finnet frelse. Det stedfastning at bardagen vunnen. Det som bardagen, som Galatiabrævið tåsar ikke en bardag som var vunnen ved byrsen og kanonen. Men han har vunnen ved til at en maver gikk opp av Golgata kross og leser nekla og gjør hender og gjør noen føtter. Det var frelse ikke fra maktsjuken generalen eller grummen herren. Det var frelse fra trælabånden satans og lunsjon syndarene som var løgt av mannaatene. Det er Galatiabræv. Det er frelse som vi tar seg i Galatiabræven. År 48 til 94 til 4 Krist, vi vet ikke akkurat, for Paulus, sammen med Barnabas, vi skipet fra Antiokia og i Syrlandet, og sylte til landsparten Galatia, som i dag ligger i Turskynen, og fjallalenten midt i Turskynen. Vi har som frelsesbådskapen om hva Jesus Kristus Apostelsøven 13 og 14 tåsar om hese feriene, første feriene, de missionsferiene som Paulus får. Og vi så ikke heldig at vi har de første predikene som Paulus predikade i Galatia, skriver i Apostelsøven kapitel 13. Hun begynner i vers 16 og ender i vers 41. Men la meg bare sitere for dere enden av talene. Paulus fer i jøkken alle søvene som god har leit sitt folk og Israels menn og hvordan han finner hetningene som en parst av som i atlan og så ender han talene såleis fra vers 38 og 39. Her sier Paulus såleis: så skulle de ta vita at vi Jesus vil tikkun kunngjørt firegjeving syndane. Ikke veldig bådskaper. Vi Jesus vil tikkun bådskaperen given om at firegjeving vil given mennesken som suttjar hva Jesus vil gjørst av krossen. At det går sted til amen. Og så sier han hva gjør det. Og fra ødlun som tid kunde ikke være rettforskjørter vi Moselov. Verer i honom kvart han som tror rettforskjørter. Vi gjør noen det som vi røyner gjøre, og vi røyner halda lovene, og alt det som vi røyner rikker ikke. Men det som tror at det som Jesus gjør det av krossen, han vil rettforskjørter. Han vil gjøre det rette for gode. Og det ikke gjør noen vers, det ikke gjør noen lister, det ikke gjør noen røyne gjøre ting, men til vi er trykva at ta Jesus leser negla og gjør noen hender og føtter og Golgata krosset. Ta hver til nok. Jesus nok til at vi skal gjøre det rett for gode. Og ikke annet pjøs at se at det som Galatiabrævið sier. Men sjåvande det ikke folk, det alltid folk som ikke damer det. Det forlatt. Det for kjælet. Jeg hører en frelsesbådskap om at folk skulle være løst ur en system
som så deiligt at kunne ha makt i feltet. Galatiabrævið sier til løst fra tog. Her sier som det ikke dømte det var jøter, kallet i lovlærere. Det folk som vil varveida en makt i feltet, som har lagt några träla band av folk vi säger vet dig att det skulle göra hattar, det skulle göra hattar, det skulle göra hattar och det skulle inte göra hattar och det skulle inte göra hit och det skulle inte göra hattar tid skulle vara no-go att fyljas vid Kristus och eisne tid skulle vara no-go att gänga i så samkommande som tid gänga i. Och som påskapen om frälse Jack ju tar makt sjuka vid motor. Det är det som lovlärare gör. Det är inte ha makt i falskene. Och det är grundat till att det är det som Guds säger. Och det som för en Moselov. Att det är lägga bilar av folk som God ångan till atla skulle vara lagt där av folk. Och folk tjinker vid sin tung och bisen. Tunkare bära. Att röjna liv upp till ett eller annat istället för att nota det innerliga samfället som Gud bjövar människan för önskan som han har betalt. Som vid ånga lot är ju i en bära att ha motors. Och det är det som Paulus för efter i Galatiabrævið.